Hei, mitt navn er Christian. Jeg er 23 år og går 4. klasse produktutvikling og produksjon på NTNU. I år er jeg teknisk leder for Driverless her hos Revolve NTNU. Hovedårsaken til at jeg søkte Revolve NTNU i utgangspunktet var bare mulighet til å bli del av en virkelig motivert gjeng med høye mål og ambisjoner. Jeg er selv typen som krever nye utfordringer, og jeg liker å holde meg opptatt. For meg så har dette vært en perfekt match. I tillegg til det så har jeg et ganske heftig konkurranseinstinkt, som jeg merker motiverer meg fra dag til dag, og virkelig gjør jobben her supermorsom. Nå er det sånn at om et år så finnes ikke lenger min stilling som teknisk leder Driverless, for vi skal nemlig slå sammen det autonome prosjektet med det elektriske og bygge én bil som skal gjøre begge deler. Da trenger vi en person i en stilling som vi har kalt teknisk leder software. Som teknisk leder software vil du få ansvar for all softwareutvikling som skjer i hele organisasjonen, være det seg kontrollsystemer, datasyn eller dataanalyseverktøy i verdensklasse. Forkunnskaper som kreves av en kandidat til teknisk leder i software er overraskende få. Vi stiller faktisk ingen andre krav, annet enn at du er motivert og er skikkelig gira på å legge ned den innsatsen som kreves for å prestere i verdensklasse. Det er selvfølgelig en fordel om du har litt grann erfaring eller interesse av softwareutvikling i tillegg, eller bare er litt organisatorisk av deg. Hvis du bare er litt grann nysgjerrig på hva stillingen går i, eller kanskje kunne tenke deg å finne ut mer, så anbefaler jeg deg virkelig å søke. Kom på intervju, prøve, og kanskje kommer du som meg til å få det feteste året du har opplevd så langt. Søknadsfristen er 1. mars. Ikke gå glipp av sjansen.